de går på ungdomsskolen, de. Gjør det vant, vant, tu-tu-tu-tu. Gjør det vant, vant, tu-tu-tu. Jeg går i barnehaven, ja. Bæ-bæ, lille lam. Jeg venter på mamma, ja. Hun skal komme og hente meg. Hun kommer helt sikkert, altså. Kommer helt sikkert, altså, vet du. At vet du, at hun har så fryktelig masse å gjøre, vet du. Og så hver dag, vet du, så er hun sammen med masse mennesker. Og så bestemmer de om barn, og så samler de penger til barn i verden. Det er det mamma har sagt, altså. Hun er snill, altså. Jeg ser ikke mamma så mye. Hun sier at vet du, at det er så travelt bare fordi at det er sånn barneår i år. Jeg vet ikke hva det er for noe, jeg. Er jeg med på det? Jeg var jo barn i fjor også, altså. Vet du hva, Jørgen, altså, han er slemann. Han tar luen min, han, og så tar han masse sand oppi, og så sier han bæsj. At på den store skolen ved siden av barnehaven, altså, at der sier ikke de bæsj, altså. Der sier de hasj. Det jeg har hørt, altså. Altså, jeg synes det er mye penere å si hasj, vet du. Mye penere å si det, vet du. Og så det sa jeg en gang at, vet du, at pappa, vet du, at en gang at, vet du. At en gang at han var hjemme, vet du, en gang. Da sa jeg det. Vet du hva vi gjør i barnehaven nå? Vi hasjer, sa jeg! Da blir pappa rar i fjeset sitt, altså! Og så snakket han veldig fort, vet du. Og så spurte masse hva vi gjorde, vet du. Og så spurte han hele tiden og veldig høyt, vet du. Og masse, vet du. Ja. Og jeg ble så redd, ja. Jeg kunne ikke si noen ting, vet du. Og så måtte jeg bare gråte, vet du. Og så hentet han mamma inne i byen, vet du. Og så pratet de med meg hele kvelden, vet du. Og så spurte masse hva vi gjorde, vet du. Og så pratet med meg. Og så fortalte eventyr, og så fikk jeg sjokolade. At storebroren min, vet du, han har fått masse sjokolade, altså. Og så motorsykkel, og så slalåmski, og så mange, mange mulige ting, vet du, det har broren min har fått, vet du. Så nå tør ikke jeg si mer at vi hasjer i barnehagen, altså. Og så da prater ikke de mer med meg heller. Se på barne-TV-en, du, sier de. Og så sitter jeg der. Og så kommer voksen-TV-en, vet du. At det gjør ikke noe, sier pappa. Det er samme suppa, det. Jeg ser ikke mamma, ja. En gang så jeg en ku.
liker ikke melk, jeg. Og så en gang, vet du, da var det bildet av mamma inne i avisen, vet du. Bare fordi at hun er så flink, og så gjør hun masse med barn og sånn, vet du. Og så det bildet, det har jeg klippet ut. Og så har jeg det på barneværelset mitt. Ja, og så ser jeg på det mange ganger, vet du. Og så da har mamma tid å høre på meg. Mamma, vet du, da var det gøy i barnehaven, altså. Da fikk vi brus og boller, og så sang vi «Ja, vi elsker dette landet, kom en tiger frem!» Og så hadde vi leker, vet du, og så løp vi om kapp, og mammaen min, vet du, hun er flink å løpe, altså. Hun er flink, altså. Du løper snart fra mann og barn, du, sier pappa. Ja, det er sant, altså. Hun løper mye fortere enn meg, altså. Mye fortere enn meg, vet du. Travelt, vet du. Kanskje det blir bedre til neste år når det ikke er sånn barneår lenger. Nå er det friminutt på den store skolen, altså. Jeg tror jeg går og møter mamma, jeg. Ja.